Hei sånn, Ragnar. Da skal jeg svare på oppgaver om sosiale problem. Da starter jeg bare. Skal vi se. Da er første lysbildet her handler om da, rett og slett, det første delen av oppgaven, som da handler om å definere omgrepet sosiale problem. Så hva er et sosialt problem? Og for å ha et grunnlag da, å vite hva egentlig de to delene består av, så er det greit å vite hva egentlig det i sosialkunnskap et problem defineres som. Og det er noe en vurderer egentlig som vanskelig, eller som en situasjon en gjerne har lyst til å komme seg ut av da, eller gjøre noe med i det hele tatt da. Og med sosialt så mener en relasjoner eller fellesskaper i rundt seg. Og med denne kunnskapen i bakhodet, så er altså den vanlige definisjonen av omgrepet er da egentlig, og her siterer jeg, at det er fellesnemning på problem som har vedvarende negative konsekvenser for samfunnet og individ. Det er altså noe uønsket både for et enkelt individ og for samfunnet. Det er noe en har lyst til å komme seg ut av altså. Og da kan det være greit å ta med seg Uri Bronfenbrenner sin modell i den definisjonen her. For den russisk-amerikanske psykologen definerte jo da hvordan samspillet i samfunnet fungerte med en da sin utviklingsøkologiske modell. Og i det her så han på hvordan individet da på mikroplan hang sammen, nærme sammen med da samfunnet på makroplan. Og sosialt problem sin definisjon tydeliggjør da at egentlig at det sosiale problem skjer både på mikroplanet og på makroplanet. Og det kan være greit å ha med seg når man skal analysere årsaker og konsekvenser av sosiale problem. Og for å tydeliggjøre hele sosiale problem for min egen del og for min egen forståelse, så har jeg tatt et case, og da har jeg laget en familie som heter for Persson, eller Persson, det er alt ettersom, som er da bestående av en liten familie med en far, mor og et barn, hvor da far er blitt arbeidsledig, rett og slett, og begynner etter hvert å mishandle barna. Og for at det skal være en litt realistisk situasjon, at det ikke blir liksom direkte konsekvenser av arbeidsledigheten at den mishandler, så skal, har jeg tenkt at det er psykisk mishandling hovedsakelig. At det her er litt mer sånn altså ikke innblande seg i hverdagen lenger, og rett og slett ignorere eller isolere seg selv, rett og slett da. Det er litt sånn en ser vekk ifra litt familien her, i det hele tatt da. Og dette her blir da et eksempel på både et individuelt og rasjonelt sosialt problem og et samfunnsmessig problem. For problemet vil få både konsekvenser for faren i familien, han er arbeidsledig, og det vil få konsekvenser for familien og det fellesskapet da, altså rasjonelt. Og det vil da også få konsekvenser for samfunnet, for faren er da avhengig av å kontakte NAV og få trygdeordninger for å klare seg normalt gjennom hverdagen. Og på den måten så blir samfunnet innblandet i en sånn prosess som gjør at det offentlige må gripe inn. Og da vil den helst komme seg ut av den situasjonen. Så da kan vi gå videre til hva er årsaken egentlig til dette her da. Hvordan kan vi se på hvorfor det har blitt akkurat slik og hvorfor den familien har akkurat den situasjonen. Og da kan det være greit å ta mikroskopet som det første utgangspunktet. Og i mikroskopet så har du da en biologisk, psykologisk og sosiokulturell linse for å forstå årsakene til noe. Og det henger egentlig veldig nøye sammen alle tre, og man må forstå din helskap for å forstå årsakene til sosiale problemer i den sammenhengen her. Og i biologien så handler det egentlig om kroppen, eller hjernen vår da, og hvordan den kan påvirke et utfall til en situasjon. Og for eksempel så kan man ha organiske endringer i hjernen som gjør en spesifikk koblet til noe, men i den sammenhengen her så kan det være mer relevant å se på at en har en viss genkombinasjon som gjør at en er et mer sårbart individ, rett og slett. Som vil si at den kan være mer ikke nødvendigvis sårbar for å bli arbeidsledig eller bli en barnevisander, men for å være mer sårbar for sånne drastiske endringer. Det kan koble opp noen genkombinasjoner som gjør at det får et enda mer negativt utfall. Og når vi snakker om det psykologiske linsa, så har vi da
tankemessige årsakene som kan legge til grunn for blant annet avhengigheter. Og den psykologiske nisen henger nøye sammen med begge så andre nisene her. Men akkurat den i seg selv da, så kan det være sånn at hvis vi snakker om avhengighet, så kan vi se for oss at den faren her har et negativt tankemønster. Og for å få uttrykt den negativiteten da, så har han blitt avhengig av å ta det utover noen. Og det her har blitt da barna som offer, og kanskje da ja, hele familien. For å rett og slett bli avhengig av deg for å kunne ta ut sine egne negative følelser. Så det er da tankene som ligger til grunn for det. Og så har vi da sosiokulturell, som egentlig handler om å se etter årsaker til oppførsel hos et individ eller en gruppe. Og da, da kan vi se for oss at rett og slett at han far her da, før har blitt arbeidsledig, så har han havnet i et uheldig miljø, eller en kultur, rett og slett en subkultur, som det heter på fagspråket da, hvor han har fått negative impulser, som gjør at han tek og integreres til egne negative normer, som kan da blant annet komme seg inn på arbeidsmiljøet, og familien da, etter hvert. Det er den sosiokulturelle linsen. Med dette her, så kan vi da gå inn på litt mer inndelingen av perspektiv her. For da deler vi opp inn i individuelle årsaksteorier og i samfunnsmessige årsaksteorier. Det er for å få ulike perspektiv på det, og da får en litt, da får du se det fra mikroplanet og fra makroplanet. Og da, på individuelle årsaksteorier så har vi da den sykdomsmodellen og sosial læringsteori. Og på sykdomsmodellen så tar en utgangspunkt i det mye av det samme som en gjør i mikroskopet. Her ser en på fysiske eller psykiske forklaringer på sosiale problemer. Så her er det egentlig mer av det samme som i mikroskopet, av de biologiske genkombinasjonene som vi kan ha. Noe arvelig kan en nå trekke inn her da, som gjør at den er mer, ja, rett og slett utsatt da. Og i kombinasjon med det psykologiske. Og akkurat dette her, i kombinasjon med den psykosociale sykdomsmodellen, kan en nærmest se for seg, som nevnt, at han har blitt avhengig av denne å ta ut negativt følelser på familien. Eller barna. Den sosiale læringsteorien, den er da han Albert Bandura som står for. Det er da hans teori om læring og imitasjon. Han lager rett og slett at en, for å lære best mulig, så må man huske å kalle fram, rett og slett for å lære best mulig da, og få fram det en lærer tidligere, og en lærer gjennom å se andre og gjøre seg som deg. Og da har han, hvis vi tar for oss den situasjonen i familien her da, i tillegg til de fire punkter som Albert Bandura har satt opp for best mulig læring, så er punkt 1 oppmerksomhet, eller merksom da, som handler om å ta opp det som er interessant eller viktig i en læringssituasjon. Og det blir litt merkelig å kalle akkurat dette for en læringssituasjon, men en lærer jo altså oppførsel her da, så er det snakk om. Men så faren kan da ha lært gjennom sitt uheldige oppvekstmiljø, så kan han da ha lært negativ atferd da. Og retta og tenkt på det som viktig eller interessant, og kan da ha lært det. Og i det neste punktet da, som handler om minne og gjenskaping, som handler om da å huske og tilpasse atferda til å imitere, så kan den da ta opp igjen den her, det den husker, og rett og slett gjøre det mot de eventuelle personene da. Og i den sammenhengen her så handler det om å gjenskape de uheldige oppvekstkårene på sin egen familie, for det er sånn han har lært det. Og
da blir det, gir det mening for han som person da. Og motivasjonen er det siste punktet. Og da kan jo motivasjonen være for å gjennomføre den læringssituasjonen her da, hvis en ser på det. Så er det jo da som nevnt at det er noe med det å ta ut de negative følelsene på noen, sånn at den føler seg bedre selv, og det er da faren da. Så det var det individuelle årsaksteorien. Men så kan vi se det da fra samfunnet på makroplan. Så har vi da teorien, konfliktteorien og den funksjonalistiske teorien. To veldig forskjellige syn på samfunnet, hvor den ene da er veldig konfliktorientert, sier seg navnet, hvor vi har da ulike teoretikere som faller under. Først og fremst så har vi da Karl Marx, og konfliktteorien er da en marxistisk teori da. Det bygger på den her teorien hvor at han mente at det eksisterer egentlig to samfunnsklasser da, hvor den med motstridige interesser, hvor den ene da er dominerende. Han så på da arbeiderklassen versus da kapitalistene. Det er litt mer utdatert akkurat nå, men en kan se for seg den samme forskjellen i fortsatt da, på sett og vis. Selv om en i Norge i dag har et velferdssamfunn som motvirker disse forskjellene, så kan en se det i større sammenheng internasjonalt mellom i-land og u-land. Men i akkurat denne situasjonen her, så kan du ta for sånn forskjellen som fortsatt eksisterer i dag i Norge, at det finnes fattige, og det finnes noen som ikke er det. Så hvis den tek for seg det her da, så oppstår disse her, mener han i den konfliktteorien, at oppstår det sosiale problemer av undertrykking. Så han her, faren i den familien her, er jo da han var arbeider, og er ikke det lenger, og det kan være da en konsekvens om kampen om ressursene. Sånn som så de her to klassene her sto imot hverandre, mente han Marx da. Og det var for at de har kamp om de samme ressursene, og i den kampen så kan noen falle dårlig ut, blant største arbeiderne, som ikke var så dominerende, og det kan da han, faren i den familien her, ha merket negativt konsekvenser av. Og som følge av den undertrykkelsen her da, i og med at den ene klassen er mer dominerende enn den andre, så vil det føre til forskjellige andre problemer. Sånn som en har sett her da, at han mishandler barna sine, og han kan føre til psykiske problemer. Både for han selv og for barna sine. Mens den funksjonalistiske årsaksteorien er jo helt andre siden av det hele. Den ser på egentlig at samfunnet i en helskap har ulike deler, og alle henger sammen og er nødvendige for hverandre for at samfunnet skal fungere, rett og slett. Her er det ulike teoretikere, men den som man kan trekke inn, men den mest sentrale, og som blir kallet funksjonalisten sin far, er da han Emil Durkheim, den franske teoretikeren. Og han har forsket da, først og fremst på selvmord, faktisk. Og han undersøkte selvmordsstatistikk i ulike europeiske land, og han trekkte inn at politiske kriser, religion og familieforhold er faktorer som har noe å si for tallet på selvmord. Og da, i den sammenhengen med casen med familien her, så kan du se på det som i motsetning til det her med å se på det her som en følge av undertrykking, så kan vi se på at det er ikke bare det personlige, individuelle tragedien samfunnet har som påvirker individet, men det er altså, ja, det kan være egentlig som en samfunn i en helskap da, for eksempel at det er politisk krise spesifikt som kan påvirke et individ da. Så her kan det for eksempel, hvis vi ser for oss i den situasjonen her, at det har skjedd et eller annet i samfunnet, nedkuttinger, nedskjæringer, så kan det være grunnen, og ikke så veldig mye annet. For eksempel. Så nå med disse teoriene, så kan en se videre på konsekvensene, eller da følger for individ og samfunn. Og videre så har vi da også de forskjellige perspektiver på makro- og mikronivå. Og på individnivå så har vi da egentlig det helt selvsagte følgene som en
ofte hører om, som da egentlig rett og slett som en helt selvsagt det, at for eksempel når en person i familien er arbeidsledig, så det er helt klart at hverdagen vil bli annerledes, en vil få mye mer tid, og først og fremst så vil du jo merke det på økonomien. En trenger trygge ordninger for å komme seg gjennom hverdagen, og, men likevel, det vil bli økonomiske konsekvenser for faren selv, og for familien i helskap. Og da vil jo det lide på familien og relasjonene rundt seg da. Det er helt klart. Og mange vil jo da kjenne på en sånn skam eller skyldfølelse av å være arbeidsledig da. Det kan være tabubelagt, og spesielt det spørs hva årsaken er til at man har blitt arbeidsledig, men det kan være særlig skambelagt, og om det i det tilfellet her, så har vi da snakket om at faren i den familien her har vært veldig sånn sosialt avvikende, så er det ikke akkurat som at det kan snakke med hvem som helst om akkurat den arbeidsledigheten her da. Så klart skam og skyldfølelse vil være en del av det. Og spesielt da, her så har det ført til psykiske problem, i og med at faren her har følt behovet for å ta det ut over barna sine, så er det jo et eller annet som ligger til grunn. Her har de nevnt oppvekstmiljø, et dårlig oppvekstmiljø som kan være det, som kan ha påvirket og trigget i den arbeidsledige situasjonen da, til at de tar det ut over egen barn. Og da er det jo et eller annet psykisk problem som ligger til grunn her. Og det vil også da føre til psykiske problemer for barna i ettertid, helt klart. Det er ikke bare han, og det er egentlig hele familiesituasjonen det vil utgå utover da. Og da kan vi gå naturlig over til samfunnsnivå, for her er det snakk om det arbeidsledighet, og det er, og på samfunnet så snakker vi ofte om produktivitet og verdiskaping, og det er målen gjennom økonomisk vekst. Og den økonomiske veksten, den er jo i tett knyttning til at folk arbeider. Når folk er i arbeid, så vil det føre til produktivitet og verdiskapning. Og om flest mulig arbeider, så vil jo samfunnet ha mer penger å gi til større antall av befolkningen, flertall av befolkningen. Men om noen blir arbeidsledig, så vil flere så vil noen betale for deg, at noen, klart at noen vil betale for at de er arbeidsledig gjennom skattepenger og trygdeordninger. Dette her vil redusere produktiviteten for enkeltindividet da, som er ute av arbeid, men også kan påvirke hele samfunnet, for det vil bli lettere for andre å kunne sykemelde seg, og kunne da komme seg ut av arbeidslivet. Det er noe med det her med følgene av det da, rett og slett. Og det vi kan føre til en slags sånn ubalanse, og til sammen kan føre til en veldig uproduktivt og lite verdiskapning da. Men sånn helt i den familiesituasjonen her da, så er det jo bare det en person kan nå si at det er uproduktivt da. Det er tapt arbeidskraft som kan brukes nyttig arbeidskraft i samfunnet. Og da er det noe med at, ja, så det er noe om dem. Men i hvert fall, media har jo en sentral rolle på samfunnsnivået. For media er de som setter ofte fokus på de sosiale problemene. Det kan være store oppslag, og interessant å lese om for veldig mange. For det er bare noen deler av befolkningen som opplever så sosiale problemer her. Og på den måten så kan det være veldig greit at da medien bruker definisjonsmakten sin til å avdekke og rette søkelyset mot disse problemene. For at flertallet skal kunne se hvordan andre har det. Det kan være veldig lærerikt. Og dessuten for deg som er pårørende, som ikke opplever det selv, men som er i nærheten av den situasjonen. Kanskje en nabofamilie til denne Persson-familien. Kan kunne vite hvordan den kan hjelpe. For media kan jo ha jo mange ulike måter å nå ut til folk på, og kan gi informasjon om hvordan den kan hjelpe. Så det kan være bra for familien og for barna. Men samtidig så kan media også ha en negativ rolle, med at det er bare noen få som opplever det her. Så kan det føre til
disse her, at det kan skape sånne sosiale tapere. De som media lager underholdning av, og det er det folk leser om for å lage program om deg. Det er det flere eksempler av, gjennom for eksempel Luksusfellen og alt annet. Men ja, sånn, det kan skape moralsk panikk, at det kan egentlig skape et sånt skille mellom oss og deg da. Deg og oss, ja. Og da kan du opprettholde disse her sosiale avvika av subkulturer, og hvor den da kjennes igjen. Hvor det egentlig da det beste hadde vært da for å forhindre sosiale problem, og tenk på det som en fellesskap. Og så, ja, så kan vi da nevne at jeg har brukt boka i kapittel 12, sosiale problem, og takk for meg.